President. Denne regjeringen ønsker å skape pasientens helsevesen. Det betyr omstilling, og det betyr nye arbeidsformer, og ikke minst at pasientene skal få flere rettigheter. Dette er noe de ikke-sosialistiske partiene alltid har vært pådrivere for. Vi ønsker å innføre nye lovfestede rettigheter for pasientene. Denne regjeringen har også lagt til rette for at flere kan behandles på sykehus, og pasienter med lidelser innen helse og rus er prioritert. Denne gruppen har fått et løft med den nye regjeringen, og helseforetakene har fått i oppdrag å behandle flere, og den gylne regel er gjeninnført. Det er regelen som sier at området innen psykisk helse og rus skal vokse hver for seg mer enn somatikk. Regelen virker. Ventetiden på behandling i spesialisthelsetjenesten innen psykisk helse og rus er redusert nesten med 10 dager. Sykehusene vrir nå sine prioriteringer i retning av å behandle pasienter med problemer innen psykisk helse og rus. I tillegg ble det i 2014 bevilget 200 nye plasser til behandling hos ideelle organisasjoner. Vi ønsket at helseregionene skulle kjøpe mer tjenester av de private og ideelle aktørene med ledig kapasitet. Under rød-grønt styre fikk ikke rusinstitusjoner som Phoenix Haga i Østfold eller Finnmarkskollektivet behandle pasienter med rusproblemer. Det gjør de nå. Kompetansen var etterspurt. Vi har også varslet at vi vil gi 400 millioner kroner til styrking av kommunale tjenester innen rus i 2016 som en del av opptrappingsplanen for rusfeltet. President, det er altså de som sitter nederst ved det helsepolitiske bordet som er løftet frem med denne regjeringen. Og det må jo være et tankekors for Arbeiderpartiet at det måtte en blå regjering for å få dette til. Arbeiderpartiet er også imot reformen Fritt behandlingsvalg, som ble vedtatt i våres. Og reformen skal gi pasienter med nettopp problemer innen psykisk helse og rus rett til å velge godkjent behandlingsinstitusjon, altså en ny rettighet. Fagrådet for rusfeltets hovedorganisasjon støtter dette. Gjennom avvikling av aktivitetstaket, har også sykehusene fått mulighet til å behandle flere pasienter. Regjeringen har styrket sykehusenes økonomi og lagt til rette for en vekst i sine to budsjetter sammenlignet med de rød-grønne, det de klarte i løpet av 8 år. Arbeiderpartiet roper på mer penger, men de er ikke villige til å innføre reformer som kommer pasientene til gode.